Jeg sto en gang i en vekkelse bort på Sørlandet, og der ble mange dødelig forarget på meg, og det hadde jeg gjort mange ganger, fordi at jeg tog ifra det all kristendommen, sa de. Kristendommen. De fleste av dem hadde ikke mer kristendom enn skiten under skosolene mine. Og da er det ikke noe å ta ifra dem. Og en dag så kommer prestefruen i bygda og sa, han er fel, sa hun. Rent uhyggelig, sa hun. For han sier at jeg og mine børn må frelses på samme måte som en lasaron hvis vi skal komme til himmelen. Jeg hadde ikke nevnt noen prestefruer, men jeg sa at alle måtte fødes på samme måte. Og så en kveld så sa hun dette i en forening, og der var også klokkerfruen, og hun var også religiøs, men hun var da ikke et forherdet religiøs menneske, for det er en del. De er forherdet religiøse. Da brast hun i gråd, og så sa hun det. Ja, dere kan si om Ballestad hva dere vil, sa hun. Men jeg tror nå at Ballestad er rett, og vi når ikke himmelen uten vi blir gjenfødt til det levende håp. Og så brast hun i gråd. Om kvelden kom hun på møte, og reiste seg opp i kirken og sa at jeg har vært et bra menneske hele mitt liv, men jeg er en synder, sa hun. Og jeg har klett litt religiøst på meg, men jeg har aldri blitt frelst. Mitt hjerte er ikke omvendt til Gud. Og jeg skal si det, om det er frelst. Hun klette seg i Jesu kleder den kvelden, og det ble et herlig møte. Men mannen som var klokker, han ble sur og forarget, og så ikke på meg på mange uker, og det var ikke ventelig annet. Så møtte jeg han en dag, og så, god dag, sa jeg. God dag, sa han. Du ser så sur ut, hva er det gjelder, sa jeg. Ja, kan jeg være annet, sa han, når vi har sånne folk i bygda, sa han. Nei, det var kjedelig, sa jeg. Har dere fått så kjedelige folk i bygda? Det var vanskelig. Ja, det skulle du vite, for det er det jeg sa. Ja vel, men hvor galt har jeg gjort? Jo, sa han, du har gjort kjæringen min gale. Da datt liksom det fine uttrykkene fra han. Og så sa han det. Nei, si meg en ting, du, sa jeg. Hva gjør hun når hun får de verste galne riggerne? Ja, i de årene, sa han, så fant jeg henne utenfor sengen, med dyna over ryggen, og så lå og ba til Gud under tårer, og sa til Gud at han kunne gjøre hva han ville med meg, om han indok tog meg liggen i døden, bare han kunne frelse min sjel. Så slo jeg ham på aksla, og så sa jeg, jeg skal be til Gud at hun aldri må miste den skinnsjukdommen. Farvel. Nå er det herlige med da Gud kan frelse klokker også. Og jeg glemmer aldri den kvelden når han stod frem i kordøren. Og så sa han, jeg har lært rett for det. Han var rett lært. Han var av de gode folkene, for man må si det er gode folk. Han lærte akkurat som Ponti Bedan hadde sagt han. Gud gi at Norges hadde vært fylt av lærere som holdt seg kun til Ponti Bedan og Guds ord. Men det har vi ikke lenger. Det er mange som gjør det, Gud være lovet. Og de skal vi takke Gud for og prise Herren for. Men det er mange som lærer om arbeid og all slags fanteri, særskilt i de høyere skoler. Ja, så gikk tiden, men så sto han frem. Så sa han, jeg har lært rett hele mitt liv. Men, sa han, jeg er en fariser. Jeg har bare stått og be for å tekkes både Gud og menneske, sa han. Jeg går for tatt. Jeg glemmer aldri når klokkeren stod frem der.
da hylte de ned gjennom hele kirken. For da skjønte de, er han fortatt? Hva så med oss? Det var en av de fineste menn i bygda. En av de du kunne betro hva du ville. Så fin var han. Men nå var han fortapt. Det er forferdelig når man blir fortapt. Det er ikke småtteri det. Da er det ingenting av det vi gjør selv som duger til særlighet. Men jeg glemmer aldri når han kom til frimodighet og fred med Gud. Han kunne aldri slutte å tale om lammets soning og blod. Det talte han om. En dag kom jeg til stasjonen der i dalen. Og da er det en fin ung dame som kommer der etter meg. Det hender det er fin unge dame som kommer etter meg også. Og det er jeg bare glad for. Så sa jeg god dag. God dag, sa hun. Velkommen, Ballestad. Nei, kvinn er du, sa jeg. Det må jeg spørre. Er du kommet for å hente meg? Ja. Du må skynde deg og stige inn i bilen, for mor venter så på deg. Og venter mor på deg. Hvem er mor din? Ja, hun kjenner du. Kjenner henne? Ja, det er hun som bar med dyna over ryggen. Nei, hva sier du, sa hun. Lever hun inne, du sa. Ja, hun lever, men hun er nær døden. Men hun er fullt bevisst. Skjønt jeg kom i bilen, kjørte hun meg inn. Når jeg så truen, så gråt hun, og så gråt jeg, for det gjør jeg av og til når jeg ser mine kjære venner. Og det var gildt å se deg på alle stedet, innen en gang. Det siste som mannen sa før han døde, fortell Ballestad at jeg er salig på blodets regning, og jeg går til himmelen. Kan tro det var en gild hilsen å få. Så tog hun meg om halsen, og så sa hun, og så skal du ha takk for du hjalp meg til Jesus. Og nå skal jeg reise hjem til han i hans klær. Du kan tro det er salig, sa hun. Det er bare en lite stund, så er jeg hjemme hos Gud, sa hun. Det var herlig for oss, vi hadde en herlig stund. Datteren var en veldig gild sykepleierske, så hun satt og gråd og takket hun også, og det var ikke rart. Vi takket og gråd alle sammen. Nå er hun hjemme for lenge siden. Den moren, datteren, lever ennå og tror på Gud. Mine venner, det dere må gjøre, hvis dere ikke har gjort det, det er å knele for Jesus og motta Jesus, motta tjeneren. Det er han alene som kan føre retten frem til seier. Men det er vidunderlig når han fører retten frem til seier, du. Du tror kanskje ikke han kan, men Gud være lovet, han kan. Han formår å frelse fra synden. Han vil og formår. Vi hadde balt med en dranker, for det er det så mange som baler med. Og jeg hadde så nær sagt, så hjelpeløs som vi er når det gjelder slike folk, det er da et mirakel. Når djevelen har fått så gruelig tag i dem, da er det felt. Det er felt da. Jeg føler meg alltid så forskrekkelig hjelpeløs. Og han ba jeg til Gud med meg. Jeg var så klar over som jeg lå ved siden av han. Det er som å skvette vann på gåsa. Han er ikke frelst mer enn skorene mine, tenkte jeg. Og det ble akkurat som jeg tenkte. Og med en stund så drakk han igjen. Og godt var det. For da forstod han det. Ingenting var det tull han hadde fare med. Men da skjemtes han så grusomt at han ville ikke se meg. Han tørte ikke se de troende i øynene. Han gikk avsides. Han gikk avveie for ikke å møte de troende. Men han var tross alt glad i meg, stakkars Armin, det var han. Så skulle jeg ned og innvie et bedehus der i bygda, det er mange, mange år siden. Og så møtte jeg formannen på
jernbanestasjonene, så sa jeg, du, jeg har mistet frekenen min, så du kan bare gå. Og sa, ja, det var godt. Så kan jeg si noe. Ja, jeg vet, du er prekesjuk. Jeg tenker nok du det gjerne vil. Men det sier jeg deg, sier jeg. At hvis Gud gir meg noe, så napper deg i bukseleggen, og da slutter du med en eneste gang. For da skal jeg preke. Ja, galhet var alltid vår, og det er det jo nå også, han, så det er ikke noe å gjøre med deg. Så gikk han opp, og vi hadde begynt, og så sa han, Ballestad mistet prekenen, sa han. Men nå har han sagt det, at hvis han færer noe fra Gud, så skal han dra meg i bukseleggen, sa han. Og da vet du, det var, jo. Ja, så prekte han preke, han kunne preke godt, det var en gildbror, han er hjemme hos Gud, særlig hjemme hos Gud. Og han prekte godt, og der kom det. Så tog han i bukseleggen, nå dreg han meg alt i bukseleggen, sa han. Ja da. Og så sa han, ja, nå må jeg slutte, sa han, for ellers blir det gale. For når han er sakte, så nåde meg, sa han. Da må jeg slutte. Nå setter meg, sa han, og kan rope. Ja, så gikk jeg opp og liste tekstet jeg aldri hadde prekt over. Aldri hadde prekt over. Men da prekte jeg godt, kan dere tro. Da reiste drankeren seg bak på galleriet første gang. Når jeg hadde prekt i 15 minutter. Så reiste han seg om en liten stund for andre gangen, så tenkte jeg, han er full, den stakkars armingen. Det tro hadde ikke jeg. Men så reiste han seg tredje gang, og gikk han frem til gelenderet, og der sto han og gråt, så tårene silte ned over han. Da sa Gud, nå kan du slutte. For nå er han redda. Og da jeg hadde sluttet, så sa han, nå er jeg løst, Ballestad. Nå er synden min utslettet. Nå er navnet mitt skrevet i himlen, sa han. Nå er jeg salig. Han drakk aldri en dram mer, men han levde i 25 år. Men han leste Bibelen natt og dag. Natt og dag. Og ba. Og var en velsignet bror som ledet mange til Jesus. Jesus formår, om jeg kunne få ropt det. Jesus formår at frelse fra synden, han vil og formår. Men Jesus formår. Så er du her som holder på å fortvile, så husk, Jesus vil føre retten frem til seier i ditt liv. Bare gi deg over. Ta han på ordet. Kom i kveld. Så sidder jeg mange av dere. Ja, det skulle jeg ha talt et par kvelder om. Men det skal jeg ikke. Så sidder dere her. Dere er blitt Guds barn. Men jammen er dere ikke noe til karer allikevel. Det er smått med dere. Der er noen av dere som sidder og spør dere selv. Må jeg overhovedet en kristen? Det er så mange dårlige ting ved meg, som henger etter meg. Det blir så langt på avstand. Det er en ting jeg skal trøste deg med. Det er at han som begynte den gode gjerningen i deg, han vil fullføre den. Så fremt du vil la han fullføre den. Og jeg skal få lov til å si deg, det er svært når Gud skal føre retten frem til seier i en kristens liv. Du kan tro det blir ikke lett. Nei, det blir ikke lett. Jeg husker en gang, det er lenge siden, da møtte jeg en venn, da var han så nedfor, at han, det var ikke mye mer enn da. Så sa han, du, Det blir så smått med meg. Det er så ynkelig dårlig med meg. Jeg når ingen vei. Det er det beste du har sagt meg. Din overlegne kropp, sa jeg til ham. Det er det beste du har sagt meg.
Nå skjønner jeg Gud har fattet deg. Og jeg skal si det, Gud hadde fattet deg. Og Gud måtte plukke fra han stykke for stykke, stykke for stykke, inntil han ble en forunderlig utmyk bror, som kunne være til så stor velsignelse så få mennesker. Det er når Gud fører retten frem til seier i ens liv. Da må han gjøre det sånn. Det har jeg ikke mange fortellinger, men selvfølgelig er en god en, og det er ikke dårlig. Jeg glemmer aldri oppe i Trondheim, da kom jeg hjem fra møtet. Jeg bodde hos noen hjertevenner, som nå er hjemme hos Gud. Og de hadde lovt at når de gifta seg, så skulle jeg fra hus, og det holdt de. Og hundrevis av andre miserer til sin døgnende dag. Gud velsigne hver hjem som tar imot Herrens vitner. Så kom jeg hjem, og så satt jeg og gråt. Tenkte jeg, hva i all verden er dette? De var nå alltid så glad i hverandre, og alt var så godt. Så gikk jeg frem på gulvet og så sa, hva er tist? Er dere blitt uvenner? Nei, sa kona, der skal noe til at, nå har jeg nærnemt hans navn, hvilket jeg ikke skal nevne, der skal noe til at vi blir uvenner, for vi har vært venner ifra vi var neve stor, bare noen få år. Og vi kjenner hverandre ut og inn. Hva da, sa jeg? Ja, det skal jeg fortelle deg, sa han. Der oppe på haugen, sa han. Der bor noen som er jevnaldre med oss. Kuene lever, hestene lever, boddene er friske, alt er vel. Hva de foretar seg, så lykkes det for dem. Ei ku døde for oss da, en hest døde for oss da, atren annen da. Nå ligger datteren vår oppe og holder på å dø. Men da tenkte jeg, her nytter det sannelig ikke med noe småtteri. Så gikk jeg frem for henne og for han, og så sto jeg der og så sa jeg, dere skal ikke misunne de ugudelige på haugen. Det er så mye dere vet det. For Gud er slik, at når han ikke kan få gi de det beste, så gir han de kuer og hester. Men dere to skal til himmelen, og derfor oppdrar han dere vår evighet. Når jeg sov, så sa det vel bror mitt, den broderen, denne broderen, da lå han alt på kne på gulvet, med ansiktet løftet mot himmelen, mens tårene rann. Ta det du vil, Gud. Bare før meg til salighet, og gjør meg brukbar på jord. Jeg glemmer aldri den natten, da vi tre lå der overgitt til Gud. Det er når Gud skal føre retten frem til seier i ditt liv, som han plukker filen av deg. Og så har du ingenting igjen i deg selv. Da minker det så forskrekkelig. Det kan bli både tungt og kaldt og vanskelig når Gud skal plukke filen ut av deg. Men det er det han trenger. Han må få ta det. Og så må han gi deg. Så gir han deg himmelens velsignelse og nåde over ditt liv. Og det er mer verdt enn all jordens gull. Så ser jeg skaren. Den er kvid og fin. Står for Gud. Og så spør engelen Johannes, vet du hvem det er? Nei. Kjenner ikke igjen. Du vet det. Ja, jeg vet det, sa engelen. Disse er det. Johannes stod der sikkert selv. Peter var der sikkert også. Det er de som er kommet ut av den store trengsel. Nå er de for Guds trone. Hvorfor? For de er kledt i lammets blod. Nå er de renset. Nå har de ingenting igjen av seg selv. Nå er det bare himmelen i dem. Jeg tror det er herlig.
Jeg skulle hatt at lyst til å kunne gått inn til den skaren og spørt en av de, la meg si at det var. La meg si at det var Peter. Du, Peter, hvordan var det? Du, det var skrekkelig når Gud i himmelen skulle føre retten frem til seier i mitt liv. Tenk du, han måtte slippe meg så i Satans skjold, at jeg bandet så det lyste etter. For jeg var stor i meg selv, og jeg trodde veldig om meg selv. Men da datte jeg filler, kan du tro, og så ble det bare Jesus. Og slik holdt han på. Du vet, den dagen han holdt eksamen med meg og spurte meg tre ganger om jeg eldste han mer enn fiske da. Da vet du, jeg kunne ikke svare lenger, jeg tørte ikke svare lenger. Men da sa jeg, ja, du vet alt, Gud, jeg har det ikke. Da var du litt liten, Peter, og ja, det ble enda mindre du, vil han ha sagt. Inntil den dag når Gud tog meg hjem, og så klette meg i de salige klær hos seg. Vil dere hjem? Ja, dere vil være hjem. Legg deg i hans hånd. Legg deg i mesterens hånd. Vær sikker på, han vil føre retten frem til seier i deg, og han skal en dag stille deg frem, uten plett og uten lyde, for Guds åsyn i fred. Jeg burde ha talt om at han skal føre retten frem til seier i Israel. På jorden, i himmelen, har alltid vår retten ført frem. Amen. Herre Jesus, takk og lov og prist, for du har seiret. Slaget skal ikke vinnes, det er vunnet. Og takk, Herre Jesus, for at du vil seire i meg, inntil jeg når himmelen. Takk for det. Snart ser du denne unge gamle skare som er her. Herre, jeg skulle ønske at du måtte forbjerge dem alle. Og forbjerge dem inntil himmelen, så de kunne prise deg for evig, og at du måtte bjerge dem så herlig, at de kunne få være til rik velsignelse på jord. Amen.